ikke si nei til Pia. Og man må jo gjøre ting man synes skummelt for å liksom utfordre seg selv litt. Og det vel noe Pia har lært meg når jeg har trent at man må hele tiden gå ut av komfortsonen sin, og det gjør jeg nå. For å delta på et fantastisk løp. Men hvis det så skummelt, hvorfor gjør vi det da? Jeg gjør det for at det blir kule bilder og sånt, som jeg kan ha på Instagramen min. Og hvorfor har det veldig gøy sammen med utrolig mange treningsglade folk? Yes, da kjører vi på da! Yes.